Anvendt statistikk. Kapittel 5. Kontinuerlige stokastiske variabler. Og vi skal her se på en viktig forskjell mellom diskret og kontinuerlig fordeling. Stokastiske variabler, dem deler vi inn i diskret stokastiske variabler, som er fundamentalt forskjellig fra kontinuerlige stokastiske variabler. Og det er en viktig forskjell mellom de diskret og de kontinuerlige sannsynlighetsfordelingene er da følgende. Vi deler de to med diskret på venstre side og kontinuerlig på høyre. Så ser vi på dette uttrykket i det diskret tilfellet og det samme uttrykket i det kontinuerlige. Så vi starter likt. Og det som er poenget her er det at alle verdier av x mindre eller lik 2 pluss alle verdier av x ekte større enn 2 må være lik 1 hvis det skal være en gyldig sannsynlighetsfordeling. Det er ikke noe kontroversielt, det er jo sånn det er per konstruksjon, og det er det som er en sannsynlighetsfordeling. Og selvfølgelig akkurat det samme kan vi si i det kontinuerlige tilfellet, det er ingen forskjell. Men legg merke til en ting, det ene er mindre enn eller lik, det betyr at toeren er med her, men toeren er akkurat ikke med her. Her er altså mindre eller lik 2, og derfor så ser vi at toeren er akkurat ikke med her nå. Så med det som bakteppe, la oss da starte med å se på det diskrete tilfellet. Da ser du at for x er mindre eller lik 2, så er vi altså i dette området her, at vi er altså fra og med 2 og nedover. Altså, da har vi p av x lik, la oss si at vi starter på 0 i det tilfellet her da. 0 pluss p av x lik 1 pluss p av x lik 2. Og så blir det pluss, jo, men nå skal vi jo, det neste da, som da større enn 2, hva blir det neste steget da, når vi har, for toeren har vi med der, jo, men da blir jo neste steg 3, så da blir det p av x lik 3 pluss p av x lik 4 pluss p av x lik 5, og la oss si at det er stoppet der da, i akkurat dette tilfellet. Og da er det lik 1. Så da ser vi at vi kan gjøre en sånn to-splitting, altså vi har fra og med 2 og mindre enn, det er altså det blå uttrykket her, og så er det fra og med 3 og større enn. Så da ser du at det er på en måte det vi da kan gjøre ved å oppsummere dette her på en litt mer kompakt måte, er det at det blå uttrykket, x mindre eller lik 2, der 2 er med her, men da er da, og det neste uttrykket da er altså da fra x er større enn eller lik 3. Så da ser du at det er 2 der, og det er 3 der nå. Og det ser vi enkelt når vi bare sammenligner disse to figurene der nå. Slik at hvis 2 er med der, så starter vi på neste 3-eren der nå. Så den er grei i forbindelse med diskret fordelingen. Så la oss se det kontinuerlige. Jo, da er det fundamentalt annerledes, for da ser vi at hva er det som er da akkurat større enn 2? Jo, det er jo da for eksempel 2,1 og 2,2, 2,3, 2,4, 2,5, 2,6 og alt mellom her nå. Slik at i det tilfellet her nå, så er det da fra og med 2,001 og så videre. Altså, alt som ligger mellom her skal også være med i en diskret tilfelle. Men her er det borte. Så her er det borte, kan du si da, for at diskret betyr at det er bare heltall 2, 3 i dette tilfellet. Og det er ingenting som heter 2,5, det er ingenting som heter 2,3. Men det gjør det i det kontinuerlige tilfellet. Det er noe som heter 2,1, 2,3, 2,5, 2,8. Og derfor så ser vi det og i tillegg til så kan vi faktisk ta med 2 i begge endene, fordi at om vi da har med starte på 2 og slutte på 2, altså at vi ikke har noe intervall å integrere over, så vet vi at integral er lik 0. I det kontinuerlige tilfellet så har vi da integral. Og av den grunn så ser du at vi kan ha det er lov å ha på en måte en dobbelttelling av 2 her nå. Så det går an å ha en dobbelttelling av 2 her nå, og det går av følgende grunn. Mens i det diskrete tilfellet, der, hvis vi har mindre eller lik der, og større enn eller lik der,
Da er vi nødt til å gå fra 2 til 3. Men hvis vi da gjør det samme i det kontinuerlige tilfellet, nemlig da vi har mindre enn eller lik der, og vi har større enn eller lik der, så kan vi fortsatt, da er det fortsatt 2 der nå, mens her er vi nødt til å ha 3. Og grunnen til det er at vi har ikke noe dobbelttelling på grunn av dette, og grunnen til det er at vi har tall som ligger mellom her, som vi er nødt til å ta med, og grunnen til at det er sånn som dette i det diskrete tilfellet, er at vi har ingen verdier mellom 2 og 3. Så dette er en liten subtil detalj som er faktisk viktig å ha med seg, som vi tror mange ikke tenker på, men det er viktig å ha dette der i hodet når vi gjør konkrete utregninger. Så la oss da bare oppsummere. Vi vil ha da et diskret stokastisk variabel, og vi har en kontinuerlig stokastisk variabel som er da fundamentalt forskjellig fra hverandre, og det en videoen her er et eksempel på det. Og da ser vi at det her og det her, det er likt. Det er likt her og det er likt her. Det er det samme. Mens denne diskrete karen her, det kan vi omskrive til. Altså den der er lik denne. Eller ekvivalent med denne i det diskrete tilfellet. Mens i det kontinuerlige tilfellet så er disse her ekvivalent sånn som dette, de er ekvivalent, og de ekvivalente uttrykkene er av grunner som nevnt tidligere, så blir det 2 der og 3 der, mens det blir 2 der og fortsatt 2 der nå. Og det, begge to er riktige. Og der ser vi igjen en veldig subtil og viktig forskjell på de fundamentale forskjellige stokastiske variablene, diskret kontra kontinuerlig.